Hei, mitt navn Torgeir Nilsen. De fleste kjenner meg sikkert fra før. Men det jeg skal bare si litt om i denne videoen. Jeg har hatt litt planer lenge å legge ut litt videoer og ta opp litt forskjellige temaer og sånn. Det som jeg bare ønsker å peke på nå, det er om for de som er litt skeptiske eller lurer på hva er noe dette her for noe? Er det noe som blir brukt rundt omkring i verden? Bruker leger det? Er det på sykehuser? Og så videre, og så videre. Men du er kanskje av dem som går rundt og har litt vondt i magen, i muskulatur, skuldre, og så videre. Du er kanskje trett, lite energi, sliter med mage-tarmsystemet, og så videre. Og da vil det være naturlig for meg å spørre om du har latt deg teste med en bikombi-resonansmaskin. Jeg har jobbet med dette her i snart 20 år. Jeg er også representant i Norge for dette spesielle utstyret. Og jeg skjønner folk som er litt skeptiske og lurer på hva er dette her for noe. Det er jo nytt her. I utlandet er det veldig mange leger og tannleger og veterinærer og så videre som bruker det. Så det er litt mer vanlig. Folk kjenner begrepet og metoden. Men noen sier at ja, men det er jo ikke noe forskning bak. Jo, det er litt forskning bak. Men vi har ikke farmasøytiske selskaper, store multinasjonale selskaper som betaler for slike tester. Det har de ikke interesse av, for de får ikke noe nytte av det. De får ikke noe tilbakebetalt i form av at de har patentert det. Men det er jo, jeg vil jo si det sånn da, at hvis 1000 mennesker kommer og sier at de har fått effekt av en metode, så vil jeg tro på det. Og jeg vil kanskje si at det er kanskje vel så trygt å tro på det som å tro på en studie som er betalt av farmasøytisk industri. Det er dette med bukken og havresekken uten å si noe mer om det. Det blir brukt mye av veterinærer og får bra effekt, veldig bra effekt faktisk, på dyr. Og da kan det vel ikke være noe placebo-effekt. Det er naturopater som bruker det. Det er faktisk over 7000 medical doctors, eller leger, som bruker det. Og det er over 6-7000 naturopater rundt omkring i verden som bruker det. Og det er over 600 veterinærer, og vi har tannleger som bruker det, og så videre. Så det kan brukes til veldig mange forskjellige ting. Men vi prøver å være nøye med å si at vi behandler ikke medisinske diagnoser. Der er det veldig strengt i Norge. Andre land kan være mye mer åpne for det. Men vi behandler altså disse symptomene som folk har. Altså, har du vondt i magen, så har vi ikke snakket om en bestemt type eller medisinsk diagnose. Klør i huden, har du vondt i hodet, og så videre, og så videre. Eller vondt i muskler og ledd. Da er det jo ikke noen medisinsk diagnose vi snakker om. Vi snakker om noe folk kjenner, og det er det vi er opptatt av. Når folk kommer inn til oss, så forteller de hva som plager dem, og så vil vi gjerne prøve å hjelpe dem så godt som mulig å bli bedre, eller kanskje helt bra. Så jeg har praksis i Oslo, en bioresonansklinikk. Jeg driver også litt med andre ting som øreakupunktur og soneterapi, refleksologi, urtemedisin og så videre. Men det er bikombi-resonans som er min hovedgreie, som jeg har spesialisert meg på. Og jeg er da i både Sverige og Tyskland flere ganger i året og lærer om nye teknikker og nye ting. Og der er det, ja, sist gang jeg var i Tyskland i april, slutten av april, og da var det medical doctors og naturopater og så videre, veterinærer, fra 35 land. Så det var fra hele verden faktisk, alle deler av verden. Så jeg
anbefaler jeg å ta kontakt, bestille en test. Nå, hvis du går inn på bestiller online, så får du en 50% rabatt faktisk på den første timen. Da slår jeg av 600 kroner, men da må du gå inn på den linken som jeg legger inn her nå under videoen. Og så tar du og går inn der og logger deg inn, og så skriver du bare sånn at du må finne et passord og så videre. Og da kan du kjøpe tickets. Hver tickets koster da 600 kroner, som halv pris. Og du kan kjøpe flere tickets om du vil, og gi til venner og kjente som kunne ha behov for det. Eller at de kjøper den gjennom deg. Men da vil jeg bare si velkommen til test, og ta gjerne kontakt med meg. Send en mail, melding, hva som helst. Gjerne ring meg, og hvis det noe du lurer på, så må du ha en fin dag. Ha det bra!